første gullmedalje til Norge i skiflygning. Strålende fjerde opp også av Ole Gunnar Fittjeføl, og han står! Jeg tror kanskje det er like langt, kanskje lenger enn Frido Solaga. For en idrettsmann. For en konkurranse han har gjennomført, Ole Gunnar Fittjeføl. 181 meter, det lengste stående i dag. Og da tror jeg vi ser verdensmesteren i skiflygning her. Et fantastisk hopp. Ja, nyt det nå uten kommentarer for en gang skyld. Nå 19 av tyskeren, 18.